I den videoen her skal jeg snakke om reallønn, hva det for noe. Og det skal jeg gjøre ved å vise deg et eksempel. Oppgave 732 fra sinus 1P fra 2009. Her Morten, han tjent 320 000 kroner i år 2000. Konsumprisindeksen i år 2000 var 105,5. Så nå skal vi da regne ut reallønnen til Morten i 2000. Det vil i praksis si hva ville han måtte ha tjent i basisåret 1998 for å ha samme lønn. Ok, vi putter inn i formelen reallønn. Lik, og hva er nå tallene? Lønna, jo, i år 2000 så var den 320 000 kroner. Ganger med indeksen, vi må gange opp nevneren her, så vi må gange med 100, som er indeksen i basisåret, og så deler vi på indeksen i år 2000, som er lik 105,5. Da får vi i hvert fall tilnærmet lik 303.318 kroner. Som er Morten sin reallønn. Ok, da går vi til oppgave B, som er finn lønnen Morten måtte ha i 2004 for at reallønnen hans skulle være den samme som i 2000. Ok, formen vi bruker er den samme som alltid, det er den der. Hva kjenner vi? Jo, kjenner jo reallønna i 2000. Reallønna i 2000, den er gitt der. Indeksen i 2004, som er vi må kjenne, den er lik 113,3. Og det vi ikke vet, det er da den lønnen vi måtte ha. Så den kaller vi da for X. Ok. Reallønn. 303.318. Delt på 100. Den er lik lønna, så gjør vi ikke vet den, så kaller vi den for X i tilfellet her. Og indeksen, den er på 113,3. Da gjenstår det å løse ligninga. X er med andre ord lik 303.318. Ganger vi opp nevneren her. Ganger med 113,3. Og deler på 100. Som blir i hvert fall tilnærmet lik 343.659. I 2004 så må Morten tjene 343.659 kroner for å vedlikeholde sin reallønn.